Jeg sitter jo etter morgenmøtene for et arbeids. Jeg husker om dette der, at her som jeg skriver først i Bibelen, som alle helst nek folk har snakket om, øtast iver. Altså han skriver her, må god drepa det om du brøyder teksten. Hva helder han seg være, altså? Jeg skal si at det er kvært og kosse. God vi med tøyt føreske King James. Og hun og verer så som jeg kjenner at hun skal være. Du tøyker vi en hvis du vil, du lette være hvis du vil, det er tøyt problem. Men ikke vi angår rett til å brøyde henne. Og det kalles høvundarattur. Og det er noe som han er given at vira. Folk har kjørt han særlig, folk har kjørt han helst å være god. Jeg har aldri mye å være god. Så slett ikke. Men jeg vet hva det er Guds år og hva det ikke er. Og jeg kjenner hjørst og manna. Det stender Johannes tro at Jesus tror seg ikke tiltørret, til han visste hva bor og hjørst og manna. Jeg har også en sær og sinter, jeg vet hva bor og hjørst og manna. Nu som nu ju först var i Tyskland i köpte jag en Luther bibel, Luther alla stannar. Luther är ju ett land. Fann det att det var över höver sjön Luther bibel. Slett inte. Alltså en byggt sjön att den alexanderska texten. Inte förrän 2008 fick jag en Luther bibel. Unrevidert från 1504. Nei, und 45. Jeg reviderer det. Nei, så at jeg vil bare sette respekt i. Og jeg tar ikke god til vittne, ikke meg selv, jeg dreper jonkan. Men helt som så svart hjertet og det vil renter, at det settes av verset til en øre mann og brøyder det etter tilkere egnet for godfinnelse, og skriva stadigvæk hans navn under, til hafði gjørt við solmanna til Michel og Ritchie til hver devlar, til hver kyrkjurotter, til hver devil rent og asin, og liknarar, falsnarar, stóð slett på atukon. Ég stóð ekki på folk, ekki kyrkjurna, heimum sjövna, eller babsan, eller nekast mælst. Ég stóð ekki på folk. Ég veit hvað devil rent og bútt folk eru, som ekki veit. Þú sigi bara akkurat som er, du skulle ikke brøyta et komme eller en bøkstav eller neka som helst, skulle lette han være akkurat som han er. Gjev du ikke rett til det. Men, om det så hender i fremtiden at anker vil gjøre en ære bøybel, råfører som vi alle er, og jeg halde, eller vi halde at hun skulle bli gjørt helt ærvelse, og vi råfører okken vi føreske King James øysene, lena akkurat herfra, men så vil det tikkere arbeid. Det er jo sånn det alltid er til noe helt annet. Så er det tikkere. Tikkere arbeid. Jeg atleier meg røsken først at jeg tok teksten til Dahl inn i teltene og atleier rette han til King James. Men hon hei allan tøy en annan flavør, en annan dam, du veist. Ikke fyrir ni tøytte King James, men søyan ni hef, altså tøyingar arbeid tøk 4 år, og søyan ni hef rattlýsir det i 11 år. Fyrin pussat det. Det er nek stravnar jeg få det sita, enn at tøya det, nu er det komin. Det er slett ikke livet tøy man livet av tøya. Að få að setningarnar að sýta og vera rættar og allt málslega æsni og få að óraljáu og fann að ljáu rætt fann setning til er áfætilega strefi. Og svo hef ég munna eignum tankagångt við vitjandi stefsetning og kommasetning og allt þetta her. Og það er slett ekki ögnir við, og ég er slett ekki ögnir við tekun heldur.
Og vi skulle være avanger. Jeg vil slett ikke bytte brygg vi til hvert i kyrkjene, heimansjøvnene, eller babsene, eller neka som helst. Jeg vil øvrig. Så til skulle gjøre oss vel å respektere mot arbeidet, og brøyde det da, så har vi bygd god drivet til henne. Ikke bare, ja, men det nevnt, man skal drepe atler. Anker få kreft, anker få høylabløying, anker få Parkinsons, alt ligger her. Etter 2 år så alt bare holdt ett, og så ganger, ja, 2 år så bare alt ett. Amen, amen, amen. Det er fløyde, ja. Og så det ikke min skyld. Det er ikke det skyld. Det som de skulle forstande til at jeg krevde det av det, at jeg skulle respektere henne. Og her vi respekterer Guds ord, og her var en fasta bøybel. En som ikke fer 1000 bøyene for skrujende et linje til Alexandria. Under jesuiten og jesuit lærte om presten. Jeg var ikke styr. Så jeg tar ikke god til vittne. Og det ærligt nok. Og han som gjør det, han er selv begynt det. Så er det jo, jeg har fortalt det før, at jeg var i av marsjen til Estetyskland, bort av mars 25, her i Mysjøen, som ikke først var her, tvær måneder av en muren fett. Og her var en kvitt linje 20 meter fra muren, og hver halv 30 meter stod det tvær hermen med tvær bysjen, og det stod. Trakta du av et liv om disse kvitt linjene, så var det skåten. Og man hørte her, anker jeg gjør det til verdenskåten. Kvært, var hermen, var hermenner ønte nå, til høyt at arbeid jeg gjør det. Han som forbreid seg, han var bøytter. Vi er nå ikke bøytter, kom. Vi er nå ikke bøytter. Det er noe som vi skulle hava attur, det er noe som vi trygg vi for å komme attur inn i løvdina, enda til jeg kyrkjina, til løvd som ta finns. Jeg trygg vi, hun vil nøkken da løyka som byrjun er kyrkjan. Det er som er livande, det er utanfyr det større hår kyrkjina som er i sangfyrra om og pavan. Utanfyr det er hus kyrkjir. Og i tørra mitt og kymra byggva, sannur høylaløyge og godsøtte. Og løyge du, er du ærligur og samkomtar høylaløyge, så slær gode. Så slær gode, og jeg sier amen til det. Takk og lov, man gjør det. Så er vi løyge etter av som pinsamøyngjøtten og alt det her. Jeg var mynd, det er annan for pastorer heit og jeg, hvis det kom, hvis det trakka i kraft. Som støvende i det. Og til det som trengte til, Guds ötte. Men god til kærløyge, ja, men han røysen i høylaløyge. Alt veri javn via vi enn ørdun. Du hever ikke bare ått ting. Du hever ikke bare nei. Nei, til røysen lev. Lev gjør ikke mening. Nei, gjør ikke mening utan lev. Det gjør ikke mening å si at du er nå og du er frikjenter utan at man egentlig burde være sikker. Men så god er det så at det skal gjaldast fyrir det lukavall, men øynene vi gulde fyrir det akkara vegna. Jesus Kristus. Så er det du må slå alle brikkene på plass, annars gjør alt anga mening. Annars er det vi enn bate, vi omgå nøgla. Han leker, og han får søkka. Så er det igjen, det stender her. Og lukka som til, ikke at du funnet på er brøyt, det som Kristian Osvald videre skriver i, det er man ikke brøytast. Og man brøyter ikke
Man brøyder ikke Hamlet til Shakespeare og det som han skriver annars. Det brøyder man til en særlig malbunne, til en særlig versk man letter være. Og gjør man et brøyt versk, så skal det skrivas. Det heter brøyt, det heter ikke som det er opprunnelig. Og det er omgang lukket godt, det vinner aldri. Og så er det nu arbeid enda på ære utgave av Føreskriking James til andre utgave. Second edition, andre utgave. Og vi er ikke akkurat lykka som første. Jeg har valgt at gjøre avvisar brøydingar, avvisar tillegingar som jeg har falt, som hver som jeg har lyst og lyst og lyst. Jeg har lyst i tjøkken på Bibelen i 34, synes du, talvarene. Rattvisetekten, trusja fra Mare. Trusja mannar, at du trusja mannar. Mellom trusja og fyra fyra om Mare. Nei, lette meg si at trusja fra Mare. Så sier han 2012, nu er trusja ikke ut, vast, etter å være. Her er trusja fra Mare, tjøkken teksten. Det er trusja sitt og ferie. Fyrir at føla tekst øyan ordrigan. Øya, jeg øye tekst, allan tekstin. Jeg har vi øysen tekstin inn i en vördsjæle som øysen rætt, tøy er rættlis i måten er, så gjør jeg en lukla list av rættingun som er rætti, fyrst og i pdf-en og så i vördsjælen, så er det også et tekstsjæl som er til Sword Searcher, som er altså en nettverkssjæl. Så gjør jeg rettingene omhyggelige og tar med trimen teksten. Og vördsjælen har ikke noen iveskrifter overstått. Jeg har sett, jeg skal, i morgen har vi gjøkken alle fire kongabøk. Så fer jeg gjøkken og så stekkar också. Ber är sucke. Byrjan är en kapitel. Av hatter i Samuelsbok. Hatter i Domarboken. Hatter kvar kom här tre Mosebok. Så att jag känner texten. Byrjan är för i bok alltså då, va? Det är symptom vid att vi har arbetat vid det extremt nek. Och så lösnar kommer man här till att man följer av sig kvart rätt och kvart. Och du följer sig på en av vägen att om det är bättre till hatta. Men tar du ärst kommer så nek att luta att du öjer det. Ta ärst du lukar som före fyra. Nej, du helst alltid hatta är bättre på skratt. Du ivas i hästen trimen öjna fyra. Det var inte hatta, men det var hatta. Så kallar du det akkurat här. Og så er det nøgte vi, næste fyrir fyrir tjøknun, jo, hatt er verið rætt, nøgte vi þetta. Hatt er ikkje, summa ting fyrir at aftur fram, kannski tverd, trutja fyrir, aftur fram. Og så spyrst du, ja, men er ikke hos vekk om eller, hver er tíkje meldi þessum, som jeg hafa. Og jeg sagði það fyrir byrjan, ja, jeg gjer þetta fyrir fimm. Og man gott var signat það í fimm. Og resten må bare etta lost. Aleksandrskan sand. Og ta gjerra ditt. Det er dette enn Aleksandrskan sand. Jeg har vist ikke om til å se alle hessar viktige munnar som ikke bare er i King James, men også den gamle danske og lutherske bøybel og til legjans og yta. Bøtt vi tekken. Det er ikke forstand. Jeg fyrir ikke slett tekka meg av tekken. Gjerra fyrir mig sjálfan og fyrir tar frem og føringar som legjans og yta. Må gott var signat þær. Og hitt fyrir slæs að beða fyrir en gang. Það fylgjir bispu, það fylgjir hæmunum og her. Og það er drutsi. Og það segir bóiblunarsni að hvers enda því hann skuld vera. Jesus segir við sóna hignu, að vera edru. Vækja, vækka og beða að vera edru. Það vil það vera. Og Jesu nám, verður þú dásinu. Og ja,
avværingen som stender enn førske King James. Og han som hefur nekka imeldu tói og spottar til hefur, han avdugar, veist du, ég tess mér sér átti. Ok, tu er avdugar hvað slag tu ert, men ein som hefur respekt, hætti búið, hætti Guds ord, skal nekka hafa rettla brøyta það bara akkurat som han heldur bara eitt sin egna fyrir gottfinnum sin nái, sjóvandi ekki. Da gjør jeg det for glatt vekk. Da brøyta et vers og kalla det enn etter høvendans navn, men tar jeg brøyta som tar halde at det skulle være. Da gjør jeg det. Du stod ikke på at det. Og jeg tror at man halde det vera, og jeg halde det lengt fra dem. Og så kan halde det lengt vekk fra mer. Amen.